Hjertelig velkommen, Kåre Willoch, til BI. Vi veldig glad for at du har tatt deg tid til dette, og en av grunnene selvsagt den åpenbare, at du, de mer kanskje nesten noen andre, har formet det norske samfunnet. Ja, det begynner vel å bli 60 år snart. Selv du 86, så det jo en lang alder du har, og en lang erfaring å vise til. Og samtidig så har vi altså da tenkt også å la deg rette, så å si, et brennglass mot ditt eget liv og de erfaringene du har gjort der. Og hvis jeg skulle karakterisere deg med to eller tre begrep, så måtte det på den ene side være med glød og lidenskap, og samtidig med en veldig sterk også nøkternhet. Jeg tror at jeg ville bruke Max Webers begrep om den protestantiske etikk for å karakterisere deg, fordi hvis man leser din biografi, så vil man dra kjensel på noen av de begrepene du ofte benyttet også i dine politiske taler og politiske innlegg. Altså, du gikk mot det som var utsvevende, du gikk inn for nøysomhet, for arbeidsomhet, og på mange vis synes jeg der du har også noe til felles med Bratteli, i den nøysomheten og fokus på politikk som du alltid har. Så det jeg da har tenkt å gjøre er å la denne samtalen følge på mange måter ditt eget livsløp, og derfor også begynne med din biografi, og der kanskje starte med det som måtte sitte fra din familiearv og ditt miljø, fordi så vidt jeg har kunnet se da, så har du en bakgrunn som kan forklare noe av den stramhet som du også har stått for, både i politikk og ikke minst i økonomisk politikk, men kanskje også mer generelt når det gjelder advarsler mot ytterliggående standpunkter eller ytterliggående politikk. Og du har altså en bakgrunn som dels er fra Sunnmøre, og dels er fra skotter. Så hvis jeg da begynner med å stille deg spørsmålet, i hvilken grad tror du at dette har påvirket hele din politiske innstilling? Jeg tror ikke nødvendigvis genetisk, men i alle fall når det gjelder da de holdninger som tidlig satte seg hos deg. Ja, da må jeg begynne med å takke for dine elskverdige overdrivelser. Og så må jeg få legge til at jeg synes det var spesielt hyggelig at du nevnte Bratteli. Han var i høyeste grad en politiker som jeg lærte å verdsette. Veldig interessant tilfelle av en, kan man si, ekte arbeiderpartipolitiker. Partiet har jo skiftet karakter efter at han var ledende der. Jeg har gått over til å bli en slags nyfeministisk rødblå blanding. Det er også hyggelig å bli intervjuet av en tidligere politisk motstander. Når jeg sier tidligere, så er det fordi du har jo nærmet seg hva jeg vil kalle de blå synspunkter, med stor glede for meg. Ja, du tillater litt sånn. Ja, det er helt unnagt. Jeg tror at Newton ville sagt at hvis to legemer nærmer seg hverandre, så er det på grunn av den gjensidige tyngdekraften. Men ja, jo. Det er veldig meget mer egentlig å si om dette forholdet mellom de to partier og de såkalte mellompartier, som er ytterliggående på hver sin kant, men det ligger på siden av dagens tema. Jeg synes det er veldig morsomt at du begynner litt med bakgrunnen, for den er anskyldig å si faktisk om litt sosial historie i Norge også. Det er riktig at navnet er skotsk, og opprinnelsen er litt skotsk, en skotsk kjøpmann fra slutten av 1500-tallet. Jeg regner med at ca. 2 promille av arvestoffet er fra ham. Likeledes er det riktig at min mors far var sunnmøring, yngre bror, på en meget vakker og sikkert fruktbær, men nok så liten gård innerst i Jørundfjorden. Det var jo skikk den gangen at yngre bondesønner som ville frem gikk enten på seminarer som ble lærer, eller reiste til universitetet for å studere. Teologi var da et meget brukt fag som også ledde å bevege seg oppover inntekt og muligheter. Jeg kan nevne her at denne broren som måtte spasere fra Sunnmøre til Kristiania når han skulle studere, for de hadde ikke råd til å bruke kollektivtransport. Det var noe som da Sponheim gikk til Stortinget, var det det? Nei, det var ikke derfor, for dette var ikke demonstrasjon, det var praktisk. Sponheim var en demonstrant, noe helt annet.
Min bestefar kom da på seminaret og ble lærer. Typisk er også at som sunnmøring så syntes han jo ikke det var nok, så han ble forsikringsagent. Og forsikringsagenturer var også interessant markedsøkonomisk, fordi de hadde noen meningsløst høye provisjoner. Så han kunne da sende sin datter på universitetet, det er altså en nok typisk utvikling. Han giftet seg med datter av en bonde ute i Skoger, som nok også hadde vært forretningsmessig, men han hadde kjøpt og solgt gårder flere ganger etter at han flyttet fra Toten, for han arbeidet en storgård, men ikke orket å være der, for det var så mye krangel på Toten, skjønner jeg. Merket du det senere i din politiske? Nei, jeg vil ikke si det, men gården gikk dessverre ut av familien, men han, den i Skoger er også veldig interessant. Stor, deilig gård, altså. De fikk 11 barn, alle vokste opp, det var så sunt og fint. Den besøker vi rett som det er når vi kjører ned til Sørlandet. Den er totalt borte under motorveien og jernbanen og stasjonen og det hele. Et interessant eksempel på hvordan det går med det dyrkede land i Norge. Farslekten er for så vidt også interessant. Ja, det har jeg vært inne på gjennom denne skotten. Som vanlig, når de fikk råd til det, så studerte jo hans etterkommer også teologi, for det var jo veien til interessant posisjon, og prester drev med så mangt. De tilhørte aldri den mørke kristelige tankegang. De var svært liberale, tror jeg. Og ble da prester nede i Kvinesdal. Jeg skjønner ikke hvorfor han valgte Kvinesdal, for han kunne velge hva han ville. Men jeg besøkte Kvinesdal nylig, og jeg skjønner godt at han flyttet dit. Kjempefint sted å være, og litt ekstra inntekter kunne nok by seg rundt omkring. Så de ble kjøpmenn, skipsredere og så videre, og det er interessant for å forstå Norges historien rundt 1814 og så videre, for på Sørlandet var det jo en glitrende økonomisk vekst, som betød meget eksempel på at Norge ble en utadvendt nasjon lenge før 1814. Så det var ikke tilfeldig at de hadde denne vekstkraften og denne kulturkraften og disse kunnskapene som trengtes. Jeg vil ikke si at min familie var noe særlig med der, men de kom med siden på noe annet. I denne familien kom også inn et spor av dansk familie. Så hver gang jeg treffer dansker, så forteller jeg at det er 10% dansk. For min formor var nemlig såkalt amme eller vartfru for Kristian den 7. Kristian den 7. ble sprøytegal. Det var ikke hennes skyld. Fordi da han ble 6 år, så skulle han ikke lenger ha noe med damer å gjøre. Så da ble hans oppdragelse overtatt av en hertug fra Holstein. Og denne adelen i Danmark hadde meget stor innflytelse og meget liten intelligens. Så de ødela den gutten, og de ødela styringen av Danmark i betydelig grad. Men jeg vet ikke hvorfor, men denne vartfruens sønner fikk jo da utdannelse hos de beste universiteter i Tyskland. Og hennes pensjon etter 6 års tjeneste tilsvarer i vår tid kroneverdi 2,5 millioner kroner om året. Så man må si at det var ganske lønnsomt. Hvorfor det ble så lønnsomt vil ikke jeg spekulere noe nærmere på. Men Kristian den 7.s far, Fredrik den 5., var en drukkenbolt og ranglefant, som heldigvis ble fratatt styringen i virkeligheten. De turte ikke ha ham på tropperevyr, for de var redde han ville falle av hesten. Det er en del av blikket av det danske styret, her er det en del av. Men så må jeg nevne her at i 1818 kom en av mine forfedre på Stortinget og fremmet da forslag om full religionsfrihet. Jeg er litt stolt av det der. Du har jo noen radiser også i familien din. Ja, det var jo radis det. Ja. Full religionsfrihet, og det ble forkastet med dyp forargelse. Jeg vet ikke om de kommer til avstemning, og ikke vel 2 stemmer, tror jeg, for det var han, og så var det en annen raring. Ja, mer utover det kan jeg ikke gå, bortsett fra at det er også interessant hvis man studerer norsk sosialhistorie, at utover 1800-tallet så gikk jo da denne delen av næringsvirksomheten, skipsfart og så videre, veldig bratt nedover, og da gikk de selvfølgelig over i embetsverden. Men du hadde, altså din tippoldefar var også medlem av Jakobinerne. Ja, ja. Og en av de tingene som er i en biografi, ja, ja, er et bilde av en kong Karl.
Concorde som han hadde... Ja, ja, det helt, helt riktig. Det han ble jo sendt til Paris for utdannelse. Og som ung mann meldte han seg inn i Jakobineklubben. Og så ble han hentet hjem av farens mannskaper. Men det var, ja, var ganske ålreit, altså, men litt spesiell. Altså. Hvis vi da sammenfatter denne biten, så er det jo da tydelig at du både føler slektskapet til, bokstavlig tatt, altså også intellektuelt kanskje, med deler av dette, men vil du si at det også preget dine politiske grunnholdninger, dette som ja, altså, ble båret frem gjennom familien? Jeg synes nok at denne blandingen av sunnmørsk, hvilket si småbonde, men bondeslekt, altså for sunnmørske gårde var jo små. Denne blandingen av sunnmøre og Danmark og jakobiner og sørlending tror jeg er ganske overleit, altså for det virket veldig bra, for det var impulser fra veldig mange ulike kanter og en interesse for alt det alle disse hadde drevet med. Dessuten, vi visste jo om hvem alle disse var, så det var ganske interessant å studere. Jeg tror nok det sunnmørske impulset har vært sterkest. For det jeg må si, min økonomisk grunnholdning tror jeg nok er nedover fra Sunnmøre. Mer enn fra oss. Og slett ikke fra Kristiansandsfamilien som... skjønte Kristiansandsfamilien også interessant, for de hadde vist en masse penger. Men denne gamle mannen, han har vært enke noen år, så giftet han seg med en yngre venninne av sin datter. Og der forsvant mye da. Ok, det blir kanskje en stille advarsel der. Ja. Hvis vi så gjør et stort sprang, så er det vel to ting som jeg kan se spor av i det du skriver også. Og det ene er da folk du møtte, og kanskje ikke minst gjennom utdanningssystemet, og siden noen viktige hendelser som åpenbart også satte skiller i ditt liv og preget deg senere, men hvis vi tar dette med skole og utdanning ja. Først. Du hadde jo en litt bråget skolegang. Ja, det var å si, det bråget begynte jo i 1940 med krigen. Men det er godt å nevne skolen, for altså den folkeskolen jeg gikk på, tror jeg var veldig god. Og det hang jo sammen med at det var av middelstørrelse, ikke for liten, ikke for stor. Så alle kjente alle. Bygningen var jo et mønster på, kan man si, kulturutvikling med meget vakker arkitektur og klassiske bilder på veggene og så videre. Rikt nok reproduksjoner, hva gjorde det? Skulptur og greier, Sokrates og Euripides var jo der, så man ble stimulert til å følge med. De gamle grekere var på plass. Kan prøve å nevne om bygningen, at jeg tror nok for det første at den innføringen i arkitektur som man automatisk fikk var ganske interessant. Og dessuten så forteller den litt om byggeforhold. Det var jo opprinnelig tegnet en sånn fabrikklignende skolebygning der som man brukte det. Men det var en arkitekt som hadde bygget en villa i nærheten, og han sa til kommunen at jeg kan bygge en mye penere skole for samme pris. Og så fikk han det oppdraget å tegne denne, som heter Mitt skjønn er byens peneste. Prisen ble 50% høyere, men den var for sent å angre. Det fikk jo vi betydelig fordel av. Så kom krigen i 1940. I den klassen jeg gikk i, så var også sønnen til en av disse som ble såkalt statsråd i Quislings regjering. Etter mitt skjønn en egentlig sympatisk og grunnleggende naiv bondesønn fra Trøndelag. Som trodde på denne bonderomantikken. Det ble jo mye debatt faktisk i klassen den gangen. Det sier mye om skolesystemet, om krig og så videre. Og denne sønnen ble da fullstendig deprimert og fortalte hjemme at jeg var sånn oppvigler mot nazisten. Det stemte vel? Ja. Og da ble jeg utvist. Ja, du ble utvist. Utvist fra folkeskolen 14 dager. Min eldre bror gikk på Ullern og ble utvist med livsvarig virkning og forbud mot å få enhver type eksamen i Norge så lenge han levet. Ja, den samme nazisten som utviste meg fra folkeskolen. Det var veldig interessant og lærerikt. Men så var det også da et sprang ved at du fikk del av din utdannelse i Sverige, så det ble ditt første utenlandsopphold. Ja, jeg kunne ikke begynne på Ullern, for det var jo denne nazisten rektor. Gumpen het han. Han het ikke annet enn Gumpen, for han haltet litt. Så jeg gikk på kristelig gym, sammen med mange andre fuglærere. Det var veldig positivt, veldig interessant og helt uskadelig religiøst. Fordi deres religionsstyrkelse var riktig nok oppriktig, men ikke påtrengende.
Men det ga en innføring i ulike miljøer som jeg tror var svært verdifull. Og medvirket dessuten til at jeg så snart jeg kom inn i politikk arbeidet energisk for at private skoler skulle få en fast bestemt statlig støtte, slik at de kunne utvikle en konkurranse til det offentlige skoleverk. Du har jo også, du skriver til og med at de private skolene i det lange løp kan bli billigere enn de offentlige. Ja, det kan de nok, men altså det viktigste tror jeg erfaring med dette var at de private skolenes eksistens virket positivt på de offentlige skolene. På samme måte som eksistensen av BI virker positivt på Handelshøyskolen. Det var ikke meningen at de private skolene skulle overta noen vesentlig del av utdannelsen, men deres eksistens skulle stimulere til bedre utnyttelse, bedre utvikling, også i det offentlige skoleverket, og det tror jeg har slått til. Det der at støtten til private skoler da ble forbeholdt skoler med et bygget på et annet livssyn eller pedagogisk eksperiment eller nydannelse. Det var jo bare noe vi fant på til å begynne med for å prøve å få innarbeidet dette, men så kom jo sosialistene til makten og de hatet jo private skoler. Så de begrenset dette så godt de kunne, men det var jo dette i positiv utvikling igjen. Ikke med sikte på at de skal erstatte de offentlige skolene, men supplere på en måte som stimulerer til nydannelse, og det har i betydelig grad lykkes. Men så fikk du altså da en del av din utdannelse eller skolegang også i Sverige. Du ja, vi... Og til et annet land? Jo, på et det var det norske gymnasiet i Uppsala. Så det var jo ikke svært, men det... Så dette blir jo mer krigshistorie, men man må nok si det at Sverige sviktet ganske mye etter 9. april. Min far var over der av og til den gangen allerede, og jeg kan illustrere situasjonen ved at en av de første gangene han var i Sverige under krigen, så besøkte han en gutt fra Bestum i fengselet. For han var fengslet i Sverige for såkalt illegal aktivitet i Norge. Det sier litt om situasjonen den gang altså. Men særlig efter Stalingrad, jeg vet ikke om dere forbinder Stalingrad med det jeg gjør, men det var jo vendepunktet. I 2. verdenskrig. Efter Stalingrad ble Sverige kolossalt norgesvennlig. Så da jeg kom over der, så var det bare en jubel å være norsk. Og vi hadde jo min fars garasje fra Storbritannia, for han var jo i mellomtiden. Han drev med sånn spionasjevirksomhet i Norge og måtte reise til Storbritannia, og gikk inn i, var i marinen der, og mine to brødre var i marinen i Storbritannia. Men vi hadde jo hans garasje å leve for Uppsala, og kjempefint. Norske gymnasiet i Uppsala var et fremragende miljø. Der gikk mange, for eksempel Jo Benkovic og der. Det var der du traff ham. Erling Norvik gikk jo på Kristelig. Slik at noen av dine senere viktigste medarbeidere traff du allerede. Ja, altså den, jeg må vel si den aller viktigste var jo Erling Norvik, og det var på Kristelig Gym. Og forklaringen på det var at hans far var embedsmann i Finnmark. Og da måtte de på skole langt av gårde og valgte Kristelig Gym. Og Benkov, så hans grunn til å være i Sverige kjenner jo alle. Han var jo en jødisk familie, så de måtte jo komme seg unna, og det lyktes heldigvis. Veldig interessant og utviklende. Jeg skal komme tilbake til ditt senere utdanningsløp, men det som allikevel var en hendelse som åpenbart var avgjørende viktig for deg, og kanskje for hele din generasjon, det som satte et skille i ikke bare nasjonens liv, men også i mange unges liv, var selvsagt 9. april og krigen. Og ikke minst de konklusjoner man trakk av den store tildragelsen. Ja, altså, min far hadde jo sånt, var utdannet fra Sjøkrigsskolen. Hans venner fra Sjøkrigsskolen var ofte hjemme hos oss. Hans mor, min farmor, hadde skrevet en bok om oppdragelse av gutter. Hjalte? Ja, jeg tror faktisk de har medvirket til den holdning hvor hun skrev uttrykkelig at det ikke er slik at barna skal tie i forsamlingen. Barna skal være med i forsamlingen. Ja? Det har du ikke vært plaget av. Nei, ikke det hele tatt. Men altså, det er, jeg tror det er interessant, for vi guttene, vi var ofte i stedet. De snakket sammen, de fikk til og med lov å spørre om ting. Det var ikke det der idiotiske, gammel disiplinen. Så vi lærte meg et av det. Jeg husker veldig godt opp gjennom 30-årene, at de snakket med bekymring og hvorledes man neglisjerte forsvaret. Så min far hadde da startet rett før, i 1939, en egen bedrift sammen med Narve Bonna.
berømt skiløper på den tid. Det ble en bollaski. Ja, så ble han innkalt til marinen mens han var i startfasen av denne nye bedriften. Kolossalt belastende. Vi merket ikke at han var noe belastet, men det var han nok. Så kom han inn i admiralstaben. De var jo ganske bekymret da kommanderende admiral ble utnevnt, og det hadde jo grunn til, for det er en del av politikken at de utnevnte en kommanderende admiral som var føyelig og snill og elskverdig mot politikken, ikke mot saken. Vi skal komme litt tilbake til forsvaret, for det ble interessant for nutiden. Vi bare nevne det at 7. april begynte jo de underordnet, da, som min far og sånn, han var kaptein etter en gang, og skjønne at dette kom til å bli krig. 8. april kom han hjem til oss og sa at nå er Norge snart i krig. Eneste som ikke skjønte dette var jo regjeringen. 8. april var det vel også at et tysk troppetransportskip ble senket utenfor Sørlandet av en polsk unionsbåt. Og disse soldatene som kom i land fortalte at de skulle til Bergen. Men regjeringen nektet å tro på det der, naturligvis. Så de gjorde ingenting av effektive forberedelser. Min onkel var sjef på festningen i Bergen. Han fikk forbud mot å bemanne det torpedobatteriet, som var tilsvarende det de hadde i Oscarsborg, som senket den tyske krysseren. De hadde ammunisjon til skyting med mitraljøser i 2 minutter. De hadde ammunisjon til kanonene, eldgamle greier, hvordan det hele ikke eksploderte. De hadde personell som hadde vært øvet i cirka en uke. De hadde offiserer som ikke hadde vært inne på 20 år. De hadde pigter og sperringer som de ikke fikk bruke penger til å reparere. Det sto kanoner på bryggen i Bergen som de ikke fikk lov til å hente med leiet hjelp. De måtte vente til de hadde mannskap til overst og gjøre det gratis. Og dette var det, og så hadde de miner. Hele konseptet var at de skulle legge ut miner, og så skulle de konsentrere skyts om de områdene som finnen da måtte gå gjennom, eller mot minerydding. De fikk ikke lov å legge ut de grønne. Likevel tok de opp kampen 9. april, og det gikk en stund. En tysk krysser ble så skadet at den ble senket britiske fly neste dag. Men de holdt på da, til tyskerne kom i land, og han måtte gi seg da en tysk offiser kom inn med pistol i hans kommandorom. Det var situasjonen, men jeg nevner dette så vidt inngående, fordi jeg tror at det er en veldig viktig politisk lærdom. Hvis man hadde begynt å bygge opp forsvaret etter tyskernes innmarsj i Tsjekkoslovakia, så hadde det vært tidsnok. Jeg tror faktisk, kan argumentere sterkt for å gjøre det i mine bøker, hvis man bare hadde begynt da krigen i Europa begynte i 1939, så hadde tyskerne ikke kommet. For det var mange i den tyske marine som mente at dette var alt for hasardiøst, og det ville vært alt for hasardiøst hvis vi hadde satt i stand det lille vi hadde. Men det ville vi ikke. Jeg skal ikke spekulere videre hvorfor de ikke ville det. Jeg bare nevner at da så Hambro hadde berget situasjonen ved å få kongen og regjeringen og Stortinget ut av Oslo, og de skulle stoppe tyskerne på Midtskogen. Så ga utenriksminister Koht beskjed om at de skulle ikke skyte på tyskerne. Altså, det er vanskelig å forstå at det kan være noe annet enn landsforræderi. Men da nektet ledende offiserer å bøye seg for denne, mildt sagt, ja, kritikkverdige da. Det som jeg synes er interessant i tillegg til selve historien du forteller her, det er egentlig hva den måten du forteller dette forteller om deg. Jo, takk skal du ha, men jeg synes... Fordi, nei, altså jeg tenker på altså at det viser jo nettopp dette om at en av de sterkeste, vil jeg tro, formative opplevelser i ditt liv. Absolutt, men jeg kan få nevne en del til, for unnskyld at det blir litt ivrig nå. For det er det som er egentlig poenget, for det viser jo da intensiteten i det som, hvordan hendelser former holdninger. Ja. Og det, da må jeg legge en ting som er ganske interessant og tankevekkende, synes jeg. En annen eldre bror av min far var sjef på panserskibet Eidsvoll. Om dette panserskibet Eidsvoll skrev herr Monsen, som var forsvarsminister senere, at det kan knapt ta seg frem på havet. Det var bygget før 1905. En eldgammel museumsgjenstand.
Dette skibet som knapt kunne ta seg frem på havet, for å referere forsvarsminister Monsen, ble bemannet med over 200 mann som ble sendt til Narvik for å beskytte Narvik. De hadde ikke en sjanse i havet. De ble selvfølgelig sprengt i småbiter øyeblikkelig da de nektet å gi seg. Bare tenk på det, hva er dette for slags politikk? Først så neglisjerer man forsvaret totalt, og så sender man ubrukelig fartøyer på havet med 200 utmerkede norske ungdommer, offiserer og greier, og så faller de selvfølgelig øyeblikkelig. Bare for å sammenfatte den biten, og vi må passe på at vi ikke nå kjemper oss gjennom hele den andre verdenskrig, det er hvordan dette også da hele tiden formet både din holdning til senere norske allianser, og hvordan man skulle forankre norsk forsvarspolitikk, men kanskje også til forsvarspolitikk i det hele, og det var jo, har jo på mange måter vært en av de lange linjene i ditt politiske liv, holdningen til forsvaret og forsvarspolitikken. Det stemmer med mitt inntrykk, si det sånn. Min konklusjon på dette var jo en bekreftelse av noe som Norge hadde opplevd i 1905. Nemlig forsvarets krigsforebyggende virkning i en liten stat. Etter mitt syn på historien så var det noe av det samme som skjedde i 1905. Dermed jeg får lov å gå tilbake til før min egen tid, men i 1895 hadde Venstre vært veldig tapper og skulle ha unionsoppløsning og så videre. De måtte gi seg fordi vi hadde jo ikke noe forsvar å snakke om. Så rustet Norge opp. Og i 1905 hadde vi et så solidt forsvar at svenske fredsvenner fikk mye lettere for å overbevise svenske politikere om at det var ikke noe vits i å prøve å bevare unionen med vold, fordi en krig ville bli for kostbar. Så 1905 var et klart eksempel på forsvarets krigsforebyggende virkning. Og denne virkningen kunne vi fått om igjen i 1904 hvis de bare hadde orket å lese historien. Men dette er et eksempel på noe veldig viktig. Altså, husk på Thukydides. Historien gjentar seg. Man gjentar feilgrepene hvis man ikke kjenner dem. Og disse som styrte i 1930-årene fremover til 1904, de kjente ikke sin historie godt nok. Jeg begynte med å si at min bestefar var på grensevakt i 1905, så han var da med i dette forsvaret. Ja, ja. Ok, da skal vi gjøre igjen. Jo, men jeg tror din bestefar var vel utrustet, og alle var godt forberedt på hva som ville skje. De ville gjort en fremragende innsats hvis de var blitt angrepet, men nettopp derfor ble de ikke angrepet. Hvis vi da gjør et sprang til, og går nå tilbake til din uttalelse, den fortsatte du da med da du kom tilbake til Norge, og du hadde valg mellom ulike studier, men du valgte da økonomi som fag. Ja, ikke bare økonomi, fordi det er litt for upresis betegnelse. Ja. Sosialøkonomi heter den gangen. Samfunnsøkonomi heter det nå, det er mer dekkende. Men fordi det het sosialøkonomi, så trodde mange det hadde med sosialpolitikk å gjøre, litt for så vidt. Verre var det at mange trodde det hadde med sosialisme å gjøre. Det var ikke flere. Men det trodde ikke du. Nei, det var ikke flere sosialister i Fredriksgata, hvor vi holdt til den gangen, enn blant folk flest. Kanskje litt færre. Og de sosialistene vi hadde, de var ikke så veldig sosialistiske egentlig. Det er jo mange som bruker betegnelsen sosialdemokrati på noe helt annet enn det som var sosialdemokrati i opprinnelse da navnet ble stiftet. Men det var veldig interessant. Vi hadde to Nobelpristagere i økonomi for å undervise oss. Den ene var Agnar Frisch, som var matematisk svært dyktig og genial, og pedagogisk slett ikke god, for å si det veldig varsomt. Den andre var Hovmo. Hovmo var en glitrende pedagog, og senere Nobelpristager i samfunnsøkonomi. Veldig fin utdannelse. Men hva var det innholdsmessige i studiet? Hva betyr selve studiet for deg? Hva har det betydet? Nei, det var jo vidtgående orientering om samfunnsøkonomiens funksjonsmåte, med også engasjement i juss. Jeg hadde jo juss som en del av faget. Sosialpolitikk var det orientering om. Men matematikken har jeg inntrykk at du ikke var spesielt glad i. Jo, altså, jeg hadde en fremragende matematikklærer på skolen, jeg. Gropstokk. Så vi kunne masse matematikk. Men altså, jeg tror nok... Nei, det var Frisches fortjeneste at han
for at det skulle bli sammenheng i argumentasjonen. At man ikke skulle ha to synspunkter som slo hverandre ihjel. Så ville han sette alt opp i matematiske modeller. Og matematiske modeller er jo blitt et veldig viktig hjelpemiddel i økonomisk analyse for å sørge for at man altså ikke har standpunkter som slår hverandre ihjel. Men man kan overdrive det, og dessuten, man må jo over til en argumentasjon som blir forstått av det overveldende flertall av politikere som ikke er vant til matematisk analyse. Så jeg synes nok kanskje han gikk litt langt i den retning, og en del andre fremtredende økonomer var jo mye bedre til å beskrive de samme sammenhenger i vanlig språk. Hvem tenker du da på? Nei, Wicksell for eksempel, den svenske, har jo mange flere. Bertil Ohlin, som senere ble politiker i Sverige. Men du, ja, så har vi jo Lord Keynes da, han klarte jo å skrive da. Han, for øvrig, nå får du sidemerkt av det. Tenk om politikere hadde vilt høre mer på økonomene. Men allerede i 1918-19 så var det mange som trodde, som Carl Ivar Hagen, at økonomer det er skredder og vevere. Lord Keynes advarte mot Versailles-freden. Han forklarte at den ville føre til økonomisk ulykke. Men fordi man hadde så mange politikere av denne Carl Ivar Hagen-typen, så ville man ikke høre på han. Man vil se hvordan det gikk. Vi skal komme tilbake til Carl I. Hagen, men samtidig har jeg jo inntrykk av at du også selv i det du skriver gir uttrykk for en skepsis overfor professorer, inklusive Frisch og til og med Erling Pettersen, som var i ditt eget parti, og Johan Vogt. Og om Leif Johansen så skriver du at han var litt for svagt festet i virkeligheten. Jeg hørte ikke siste setning, men jeg kan ta de to andre først. For altså, jeg var ikke skeptisk å få Frisch på annen måte enn at jeg regnet med at han levet i en annen verden. Var det modellenes verden? Ja, altså, han levet i de grader i modellenes verden at han hadde vanskelig for å ta hensyn til de faktorer som han ikke kunne få inn i modellene. Og hvis modellen bare dekker en del av virkeligheten, så kan den lett bli villedende. Der fremstiller jeg Hovelmo som en slags motsetning, for han er jo også fremragende til disse matematiske modellene, men hadde meget mer forstand på de tingene som han ikke kunne få inn i sine modeller. Veldig fin økonom. Når det gjelder Erling Pettersen, så har jeg aldri kritisert han. Du kan ikke repetere for noen her hvem Erling Pettersen var. Erling Pettersen var da professor også. Men man sier om han... Han påtok seg så kolossalt meget og virket som professor og stortingsrepresentant samtidig. Og det ble nok litt mye til at det var mulig å holde orden på begge deler. Så vi har ikke sagt noe annet om han enn at det ville vært fint for Stortinget om han hadde kunnet bruke mer tid på det. Det ble sagt om Erling Pettersen at da han gikk fra universitetet til Stortinget, så hevet han nivået i begge institusjoner. Ja, altså, det der vil jeg ikke være enig i. Nei. Men til, også Leif Johansen, sier du altså da om at han var litt for svagt festet i virkeligheten? Leif Johansen var jo en ny utgave av Frisch. Veldig begavet når det gjelder matematikk, økonomisk analyse og så videre. Og så var han kommunist. Hvilket etter mitt skjønn bekrefter at man kan bli så konsentrert om disse matematiske analysene at man ikke ser andre samfunnsmessige forhold. Blant annet nekter man å se hvorledes diktaturer virker på menneskene. Etter hans modell så var jo kommunismen veldig logisk og fin, men det var jo alldeles ugjennomførlig. For det ender jo med diktaturulykker. Han døde alt for tidlig, det er en veldig fin fyr. Men så var det da en ny hendelse, kan man si, som inntraff i ditt liv, og det var da du skulle avtjene militærtjeneste. Ja, ja. Og det gjorde du i det som den gang var Tysklandsbrigaden. Ja. Kan du si kanskje igjen for de som er yngre her, hva Tysklandsbrigaden var, og hva var det som skjedde med deg som en del av ditt opphold i Tyskland? Ja, altså, nå kan man ikke holde hele det foredraget dette fortjener. Men kort så ble den norske regjeringen da, den gikk med på å sende en brigade norske soldater, ca. 4000 mann, til Tyskland. Det var vel mye økonomiske grunner at engelskmennene måtte ha støtte til okkupasjonen som kostet mye penger.
Jeg var i Tysklandsbrigaden 8-2, siste halvår 1948. Vi lå først i Harz, Northeim, nok så langt nede, nok så nær grensen da, mot Øst-Tyskland, senere i Schleswig-Holstein. I Harz, derfra reiste vi litt rundt og så på tyske byer. Kassel, en kjempediger grushaug. Og det er vel en av de tingene som vel må også ha virket veldig sterkt. Ja, du kan, men altså, jeg skal få trekke konklusjonen av, for dette er veldig viktig stoff. Ja. Altså. Kjempedige grushaug hvor det stakk opp et ovnsrør her og der. Og under disse ovnsrørene bodde det da noen menneskene. Totalt ødelagt. Det var jo vanvittig å tenke seg at dette skulle ha en militær begrunnelse. Det var terrorbombing. Det kunne vi se flere steder. Jeg kom senere til Köln. Det var jo terrorbombing. Jeg snakket med en del tyskere, og var så heldig at han hadde god tyskundervisning på skolen, og fikk jo klar forståelse for å gi for seg berettigelsen av de lidelser de hadde gjennomgått, og dessuten, de var jo ikke nazister alle sammen. Men Versailles-freden hadde jo gitt Hitler fremragende, kan man si, psykologisk bakgrunn. For å få folk til å tro på at han kunne liksom gjenreise Tysklands posisjon og så videre. Meget lærerikt. Så flyttet vi til Schleswig-Holstein. Det var jo også lærerikt i flere forstand, for der var det jo ikke så mye ødeleggelse, men det var masse flyktninger. Men der så vi jo monumenter over frihetskrigen mot Danmark. Og det var jo interessant historisk opplæring, for vi hadde jo lært på skolen om disse skumle tyske angrepene på det frihetselskende Danmark. Men, nå snakker vi om 1860-årene. Nå snakker jeg om 18... Jeg trodde alle visste dette, men... 1848 og 1864, men i virkeligheten var jo... Den tysktalende delen der hadde et ønske om selvstendighet. Det ville ikke være styrt av danskere eller en del... Kongeriket Danmark, selv om de kunne akseptere danske prinser som fyrster og sånn. De hadde jo egne fyrster. Så det var altså et bilde av at historien var mye annerledes enn vi lærte den i våre bøker. For øvrig lite sidemerknad siden vi er på 200-årsjubileum. Folkeskolepensum i historien ga jo sterkt inntrykk av de seierrike norske krigere mot svenskene. Som gjorde alldeles umulig å begripe hvorfor vi skulle bøye oss for svenske krav i 1814, for vi var jo militært overlegne, fremgikk det av våre historiebøker. Men så vidt jeg husker, så var det også slik at du opplevde i hvert fall en del av blokaden mot Berlin? Altså, Berlin-blokaden var i full sving da vi var der nede, og krigsfrykten var høyst reell. Grunnen til at vi flyttet fra Northeim til Harz, tør jeg ikke utbrømme om her. Jeg bare sier at jeg er ikke sikker på at den var svært ærerik for Norge. Jeg er redd for at det var den norske oppfatningen at det skulle bli konflikt der nede, så fikk de engelskmennene ta støyten. Men det bringer meg til å nevne også at det tok lang tid før... Det norske Arbeiderpartiet tok standpunkt egentlig i konflikten mellom Stalin og Vesten. Det er synd å måtte si at både Einar Gerhardsen og flere andre i hans parti, de var ikke klare i øst-vest-forholdet fra begynnelsen av. Jeg bare minner om at da Winston Churchill holdt sin store tale i Fulton, hvor han nevnte at et jernteppe er i ferd med å senke seg gjennom Europa, så ble konsekvensen at hans planlagte besøk i Norge ble utsatt. Fordi han var en sånn krigersk type. Det er ganske pinlig, altså, men det er godt begravet da, i Arbeiderpartiets historie. Men du kan ikke slå av å svare, men du nei, tror ikke. Jeg unnskylder meg på å forsøke å være morsom. Jeg skal ikke gå inn i polemikken så der, men heller forsøke å fungere som en framkallveske. Men en av de tingene som vel også da var viktig for deg som en lærdom av dette, var vel også forholdet til
en tidligere militær motstander og i tillegg okkupasjonsmakt, og hvordan man på lengre sikt kan skape fredelige og fordragelige forhold mellom tidligere fiender. Veldig viktig. Versailles-freden var jo en katastrofe, jeg har allerede begynt. Det var innledningen til neste krig. Efter 2. verdenskrig var det på ny plan om en slik hevnkrig, hevnfred. Morgenthau, utenriksminister, var han vel en stund i Amerika, ville ha en sånn fred. Men da seiret de kretser i Amerika som hadde lært av dette her, med George Marshall i spissen. Så de skjønte at vi må jo bygge opp Europa så det ikke blir en ny krigersk nasjon i Tyskland. Tanken hos Morgenthau og andre var å gjøre Tyskland til et landbruksland. De ville nedlegge tysk storindustri og så videre, for å slippe å ha en militært farlig Tyskland. Det ville blitt en katastrofe, for da ville det jo blitt et økonomisk tomrom, og kommunistene ville vokst til sterke, og man aner ikke hvilken katastrofe som kunne kommet igjen. Men der var det Marshall og andre fremtredende folk hadde lært av feilgrepene. Så amerikansk politikk etter 2. verdenskrig ble jo en kjempesuksess med gjenoppbygging i Europa, og på basis av dette samhold i de europeiske nasjoner og samhold mot den alvorlige faren fra Stalin, så det gikk veldig bra. Dette inntraff altså fra 1948 og forutover. Da du kom tilbake, så var det ganske snart etterpå at du da gikk ut i arbeidslivet, og da begynte du ikke som økonom i departement, gikk inn med næringsliv, men du begynte i en organisasjon i Industriforbundet. Ja, så jeg hadde jo et valg mellom en, man kaller en opplæringsstilling i Bergens Bank, Bergens Privatbank heter det, eller Industriforbundet. Så da kunne du ha begynt å arbeide? Ja, det først, ja, du kunne gått i departement, ja. Ja, det ville nok vært mest lønnsomt å gå i Bergens Privatbank, tror jeg, men det var mye mer interessant å gå i Industriforbundet. Hvor min far hadde vært faktisk. En kollega, han var sjef der da, men han hadde ikke noen ansettelsen å gjøre, tror jeg. Så jeg var der et par år. Jeg hadde vært i Rederiforbundet først. Rederforbundet het det den gangen. Det var i studietiden. Jeg må si om skipsreder den gangen at de var bemerkelsesverdige, liberale og elskverdige. Morsomme, hyggelige, tankevekkende mennesker. Du sier den gang? Jeg kan ikke si hvordan det er nå. Men altså, det å si at skipsredere var veldig hyggelig, nyttige, samfunnsbyggende mennesker, betyr ikke å si at de egnet seg til politikk. For vi har jo hatt en skipsreder som statsminister som demonstrerte at det passer skipsredere ikke til. Nemlig Gunnar Knudsen. Ja, han var vel den som snakket om den skyfri himmel og litt åpne. Ja, ikke bare det, men altså, hans økonomiske politikk var jo inflasjonsdrivende. Så begynte du altså da også selv med politikk, og til dels i DKSF. Ja. For de som er jurister her, og det er jo en del jurister her, så synes jeg kanskje jeg skal minne om din karakteristikk av Olav Hestenes. Som du sier at han glødet alltid for den mening som han for tiden hadde. Ja, det er jo riktig det, ja. Men han var ikke noen typisk jurist. Han var jurist, men ikke typisk. Men altså, det du da gjorde var at du kom da inn i politikk, og ja, etter hvert kom du også inn i Oslo og i kommunestyret. Ja. Og den som har inntrykk av du her hadde som en slags mentor, var Stranger. Ja, Rolf Stranger var jo eventyrlig arbeidskraft. Jeg husker at jeg traff igjen en svært lite religiøs religionslærer. Det høres ut som du liker dem. Hva? Det høres ut som du liker dem. Det var en festlig fyr. Han var litt så skeptisk til denne Stranger som sto på valg til ordfører. Men han ble jo en veldig anerkjent ordfører. En kolossal arbeidskraft. Han var jo samtidig ganske betydelig næringsdrivende, men jeg tror nok hans næringsdrift led under at han brukte all sin tid i politikken. Og etter hvert kom du også da inn på Stortinget, ja, hvor du møtte Hambro og Alf Kjøs, Jon Lyng, som da ble dine stortings... Og Sjur Lindebrekke. Og Sjur Lindebrekke, ja. Og
Hvis du skulle karakterisere, hva er forskjellen? For det første, hva kan man lære av kommunepolitikk for stortingspolitikk? Og hva er forskjellen mellom arbeidsmåtene i de to systemene? Ja, det var jo bare et kommunestyre den gangen var litt annerledes organisert enn nå. Jeg tror at det medvirket til at man fikk slags bedre orden på forholdet mellom politikk og administrasjon. Det var altså en serie med rådmenn, fast ansatte eksperter, veldig ordentlige folk, veldig flinke. Og så var det et formannskap og kommunestyret som nå. Så var det spørsmål om å gå over til politiske rådmenn. Men der tok vi yngre opp forslag om at man skulle ikke avvikle det faglige byråkratiet, men man kunne sette et byråd på toppen med politikere. Og dette tror jeg har virket ganske bra, altså. Men dette byrådet på toppen, det kom etter at jeg hadde gått ut av politikken. Men selve møtet med stortingstiden? Ja, det var jo helt annerledes. Det var en interessant tid, fordi du nevnte Hambro og Kjøs. De hadde jo hatt sin viktigste tid før krigen. Så de var i førkrigstidens noe forenklet økonomiske tankegang. Så hadde vi Lindebrekk og Lyng. Du snakket om forenklet i forhold til det du hadde lært i det sosialøkonomiske studiet, men det var virkeligheten. Det er også forenklet. Det jeg hadde lært var jo virkeligheten, så det var jo... Jeg har forsøkt å være morsom igjen, ingen smilte. men den nye generasjonen var jo Lyng og Lindebrekk. Og jeg var yngre og holdt selvfølgelig på de synspunkter som ble fremmet av den nye generasjonen. Hambro var noe eksempel på at det kan være betenkelig ikke å slutte i tide. Han var en fremragende veileder for norsk politikk, både mot kommunismen, som jo holdt på å overta i Arbeiderpartiet, og mot autoritære tendenser på borgerlig side, som han sablet ned med stor kraft. Han var jo Norges redningsmann i 1940. Det var hans handlekraft på tvers av hans egentlige oppdrag som førte til at kongen, regjeringen og Stortinget kom seg unna tyskerne. Kunne i Elverumsfullmakten så de kunne krige fra utlandet og yde forsvar mot Tyskland. Så er det altså da en lang periode hvor de borgerlige i Norge er i opposisjon. Det var Arbeiderpartiets storhetsperiode som varer frem til, la oss si, 1963-65. Og så kommer altså da det store skiftet, og vi får Lyng-regjeringen. Og det er første gangen du blir statsråd. Kan du først si noe om dette skiftet? Altså, en måte å skrive den historien på er at i de første 20 årene etter krigen så tok flertallet av det norske folk feil. Og så ble det en endring som kom i 63-65. Her er det jo fristen å holde det lange foredrag, men jeg tror jeg skal gå over til det korte om økonomien. Arbeiderpartiets program 1965 var sosialistisk dirigisme. Det var ikke bare en etterkrigsløsning, men det var ment som en langsiktig linje at staten skulle styre næringslivet ned i ganske små detaljer. Og man skulle satse på digre statsbedrifter, som da skulle gi en sånn solid industriell basis, sånn som jernverk, koksverk og gulver. Så da snakker vi om programmet etter 1945? Ja, det var programmet. Og deres økonomiske styring var altså detaljstyring av all næringsvirksomhet av noen større betydning. Dette var altså den sosialdemokratiske teori, planøkonomi heter det. Det ble en betydelig økonomisk fremgang, og folk trodde at den kom av den politikken. Fremgangen var større i land som førte en annen politikk. Jeg nevner at i 1950 så var jo nasjonalprodukt per innbygger i Tyskland langt under det norske. I 1965 var nasjonalproduktet per innbygger langt over det norske. De førte en liberal politikk etter den oppskriften som også Høyre gikk inn for i Norge. Men fordi fremgangen var større enn før, så trodde man at denne planøkonomien var litt av en suksess. Arbeiderpartiet
dempet planleggingen etter hvert og måtte jo nedlegge en del av de største prestisjeprosjektene. Så skriver da denne historikeren om liksom ettpartistaten. At Gerhardsen-perioden var ettpartistaten. Ja, men det er jo ikke sant. For en del av Gerhardsens store styrke var jo nettopp hans evne til å lytte til sine motstandere. Selvfølgelig ikke å si at dette gjør jo fordi motstandere har sagt det, men han skjønte at det er svært verdifullt å lære av motstandere, så han jenket politikken hele tiden. Mens denne historikeren oppdaget ikke dette. Så han trodde at opposisjonen var uten betydning, men det var den slett ikke. Opposisjonen hadde betydning og påvirket Arbeiderpartiets politikk. Han skyldte inn der at dagen etter Jens Arup Seip, som du her refererte til, professor Jens Arup Seip, hadde holdt sitt berømte foredrag om ettpartistaten, så var jeg på partikontoret, som det heter Arbeiderpartiet, og traff Håkon Lie, og han spurte om hvordan dette hadde vært siden jeg hadde vært til stede. Og jeg fortalte litt om det, og så sa han at det der er så dumt at det bare kunne vært sagt av en professor. Ja. Jo, altså, det er en del professorer som har slik, kan man si, sans for retorikk. Dessuten gjelder det i alle fag, også i politikk, at det er en del ting. Noen sier ting fordi de er morsomme, selv om de ikke er riktige. Og det skal man da lytte til med interesse, men med skepsis. En erfaring som går på ledelse da du ble med i Lyng-regjeringen, det var den første gangen i 4 uker hvor du var handelsminister, var ditt møte med embedsverket i Norge. Det var veldig hyggelig. Ja. Fordi altså at det er viktig hvordan en statsråd kan fungere på basis av den kunnskap og den kompetanse som der er lagret. Ja, jeg var for så vidt på forhånd overbevist om og ble jo styrket i den oppfatning at det er svært viktig å ha et uavhengig, faglig dyktig byråkrati som har forstand på at de skal ikke gi de politiske råd, men de skal analysere virkningen av ulike løsninger på hvert problem. Og der må jeg jo si at jeg synes Departementet for handel og skipsfart, som det heter, var veldig gode. Vi hadde også valutapolitikk, og valutapolitikk var altså interessant politikk den gangen. Det er blitt noe annet siden. Og hadde svært nært samarbeid med Norges Bank, som dog ikke var så særlig selvstendig. Pengepolitikken var litt annerledes, men jeg hadde mye å gjøre for eksempel med Brofoss. Han ble sjef i Norges Bank. Veldig interessant og underbygget min oppfatning at løsningen er en politisk regjering, kanskje med en statssekretær hver, og ellers samarbeid med byråkratiet for å sørge for at de faglige analysene kommer frem. Jeg nevner dette, nå hopper jeg uspurt frem til senere tid, for dette er veldig viktige styringsproblemer. Og hvis man får så mange politikere inn på toppen, og de begynner å blande seg nedover og gå omkring faglige analyser, så risikerer man uklarhet mellom den faglige analysen og den politiske analysen, og man risikerer to ting. Det er at det blir veldig uklart hva er faglig analyse og hva er politikk, og det andre, hvem har ansvaret for at noe blir gjort. Og det preget jo regjeringen, den rød-grønne koalisjonen ble jo sterkt preget av at de kunne vedta interessante ting, og så var det ingen som visste hvem som skulle gjøre det, og så ble det ikke gjort. Og det var jo katastrofe for beredskap. Beredskapen midt i blinken, de fattet de gode vedtak og så videre, skjedde ingenting, slik at en enkelt tulling kunne klare å utmanøvrere hele vår politistyrke og drepe 60-70 mennesker, fordi det enkleste beredskapstiltak var totalt forsømt. Vedtakene var der, men det skjedde ikke noe. Og det hang litt sammen med dette at det var så uklart hvem skal gjøre dette her egentlig. I gamle dager var det helt klart. Politikerne fatter vedtak, og når vedtaket foreligger så går byråkratiet i sving og gjør det. Så du har ingen tilhenger av det amerikanske spoilsystemet? Nei, det er grusomt. Amerikansk politikk er et globalt problem. Ja, vi kan komme også litt tilbake til det, men hvis vi da tar spranget frem til Borten-regjeringen, ja. Altså det store skiftet skjedde jo etter valget i 65, vi fikk en ny regjering, og du ble igjen medlem av den. Og det interessante her, det er jo også at dette var en koalisjonsregjering,
og som hadde da et lite parti som statsminister, Borten. Du bruker som kapitteloverskrift når du skal skrive om ham at han var en betydelig mann på feil plass til feil tid. Ja. Kan du utdype det, og det må da gå i forhold til kanskje både den politikk som ble ført, men kanskje enda mer, den måten politikken ble ledet på, og hva dette avstedkom? Ja, altså, jeg satte stor pris på Borten, og for å forebygge mulige misforståelser nevner jeg med det samme, at vi hadde jo... Det høres ut som innledningen til et menn, når du ja, sier det. Ja, jo, for men det er riktig det, fordi... Også efter at han måtte gå av, så vi hadde jo kontoret ved siden av hverandre i stortingskorridoren, vi, og hadde veldig mye hygge sammen med mitt vurdering. Jeg for så vidt et eksempel på et generelt politisk problem. Han var jo leder i et særinteresseparti. Senterpartiet, ja, det het vel Bondeparti til og med en stund der. Det er jo aldri skjult på at de var parti for å styrke landbrukets posisjon. Ved overføringer? Ja, ved overføringer, men ikke bare overføringer, monopoler. Konkurransebegrensende tiltak og mengt annet. Begrepet borgerlig ble jo egentlig brukt i betydningen andre partier enn Arbeiderpartiet og SV. Det ideologiske fellesskap var ikke svært tydelig. Bondepartiets interesse for begrensning i offentlige utgifter for å bevare stabilt kostnadsnivå og konkurranseevne var veldig liten. Så vårt syn på økonomisk politikk var ganske forskjellig. Jeg ville legge langt større vekt på moderasjon på utgiftssiden og et mindre drepende skattesystem enn det vi hadde arvet etter Gerhardsen. Ole Myhrvold, som var finansminister fra Venstre, var jo en meget dyktig økonom, et elskverdig og sympatisk menneske som alltid fremla gode tanker, men som hadde den vrangforestilling at hvis de andre ikke var enige med ham, så var det vel fordi de hadde rett da, kanskje. Han hadde ikke den politiske selvtillit som måtte til for å tenke at jeg er finansminister, og det er meg som har rett. Så han ga seg for fort. Du hadde ikke egentlig hatt den samme lidelsen som Myhrvold? Nei, altså jeg hadde jo vært i politikk mye lenger enn han. Han kom utenfra inn i politikk. Men jeg bare minnes en samtale med finansminister Sträng i Sverige. Han var jo... finansminister hos Erlander, og vi snakket om finansministerens rolle. Og da sa han at statsministeren må jo støtte finansministeren, sa Sträng. Ja, men Borten støttet ikke Myhrvold. Og Myhrvold ga seg da. For han trodde liksom at det var en høyere politisk visdom blant disse erfarne politikere. Det ble ofte slik at jeg prøvde å forsvare Myhrvolds standpunkter etter at han selv hadde gitt dem opp. Det kunne jo ikke føre frem. Men det må jo også da ha vært en viktig forberedelse for din egen tid som statsminister. Og hva var det du lærte du burde gjøre, og hva var det du lærte du ikke burde gjøre når det gjaldt å leve et regjeringskollegium, som ja, var en spesiell konstruksjon? Hvis du nå går over på ledelse som fag, ja. Ja, så er nok det da vel, da begynner jeg med trivialiteter, men det, altså, det ligger litt mer filosofering bak. Det ene var at man må jo bruke tiden effektivt. For å si det litt enkelt, alle møter begynner presis. Det er til det som kommer for sent. Bare. Ja, vi måtte også, for at medlemmer av regjeringen har jo som regel voldsomt travelt. De skal vite når de begynner, de skal vite når de slutter. Man må ikke preke bort tiden. Så denne regelen, jeg tror det var Bratteli som innførte denne regelen. Alle saker som skal opp, skal ledsages av et notat på ikke over to sider. Det går det, altså, selv om det blir veldig tett skrift og sånn. Men så var det jo skikken da, at alle statsråden som hadde saken skulle redegjøre for saken først. Hvem var det som gadd lese notatet når statsråden leste det høyt i regjeringsmøtet? Så det ble dårlige forberedelser. Veldig mye
tidsforbruk. Ja, det er veldig mye tidsforbruk. Altså, jeg vet ikke om det var typisk for Borten-perioden, det vet jeg ikke. Det kan være sikkert være mer. Så vidt jeg husker, så innførte jeg den skikk at statsråden skulle sende sitt stoff på et notat, og så skulle han ikke innlede drøftelsen. Da måtte jo alle lese papirene på forhånd. Det gikk jo mye fortere. Og så var det det med fremmøte, da. Det ble jo etter hvert sånn i Borten-perioden, at det var mange statsråder som hadde de travelt som sendte statssekretæren. Ja, men da kunne man ikke få vite at noe senere ble saken utsatt. Vi ville ikke ha dere vesene der. Og så en veldig viktig ting som jeg tror jeg hadde lært av litteratur om Gerhardsen-perioden. Lederen må passe på at alle føler at de har spilt en rolle for resultatet. Så det kunne være rasjonelt å gi noen slags formelle ydelser overfor mindretallet, slik at det kunne se ut som det var et kompromiss, selv om det ikke var det. For da er det mye lettere for dem å støtte og arbeide videre på den linjen. Og så enda en ting, regjeringen er jo et stort kollega og mange medlemmer. Det er veldig viktig at alle føler at de var med. Hvis du leser Hauglands bøker fra Gerhardsen-perioden, så vil du se hvilken bitterhet det egentlig leder til at han følte at viktige ting ble besluttet uten at han var med. Men du kan jo ikke ha slik at alle saker blir diskutert med 16-18 mennesker. Det går jo ikke, så man er nødt til å diskutere saker i mindre grupper. Men alle saker skal inn i regjeringen. Og det tyder på at det virker så irrasjonelt. Det var ikke irrasjonelt. For de hadde slik tillit til forberedelser og så videre, at det gikk veldig fort. De kunne få sakene raskt unna. Men alle hadde følelsen at de hadde vært med. Dette ble jo spesielt aktuelt og problematisk da vi skulle bli koalisjonsregjering, for da kunne jo ikke, da måtte vi ha dette underutvalget, innført underutvalget. Men sakene fra underutvalget ble forelagt for regjering. Slik at man følte at det var ikke en overregjering. Alle var med. Veldig viktig. Og så en siste ting, det er med det ivrige med nå. Vi må ha skikkelige referater. For evnen til ulik erindring er så betydelig at du kan ha hatt et skikkelig avgjørelse og diskusjon i dag 1, da. Og så fatter du et vedtak, og dag 2 så husker du forskjellig. Så du er nødt til å ha gode referater. Til historikerne at evnen til feil erindring er ubegrenset. Ja, men altså jeg har et eksempel selv som jeg bruker som psykologisk veiledning på egen feilerindring, som det fikk ikke noen betydning, men altså det er ganske interessant. Har du tid til det? Ja, vi kan ta den som siden ja, her. Ja, for det er bare en påminnelse. Det har betydningen om å gjøre skikkelig notater. For jeg husker av de ting som forarget meg veldig sterkt etter krigen, var denne meningsløse behandlingen av de såkalte tyskertøsene. Det er altså internasjonale avtaler som bestemmer at kvinner skal ikke straffes for forbindelser med fremmede soldater. Helt klart. Helt normalt. Og det reiste altså tusener av norske arbeidsfolk frivillig til anlegg for tyskerne. Ingen reaksjon. Og så var det en del norske kvinner, ganske mange, som hadde forbindelse med tyske soldater. Og behandlingen av dem etter krigen var pinlig. Jeg tror man kan si at det kjekkeste var de mennene som ikke selv hadde vært kjekke under krigen. De skulle ta igjen, liksom. Vel, nå kommer jeg til poenget her. Jeg erindrer min forargelse da jeg sto og så på at disse jentene ble kastet opp på lastebiler og klippet hår og så videre. Jeg husket veldig godt jeg sto og så på det. Men jeg var i Sverige, så jeg kan ikke ha sett det. Men altså, en innlest opplysning, beretning, kan gjøre så stort inntrykk at man skaper et feilaktig hukommelse. Og husk på det. Stol ikke for mye på hva dere husker. Men pass på å få det på papir. Eller i PC-en nå, da. Så man korrigerer det der, altså. Og det er veldig viktig for ledelse. For hvis lederen står og husker sikkert noe som ikke er tilfelle, så er det klart det går galt. Det er en ting som jeg har lyst til å huke fast i, og det er det du forteller om regjeringens arbeid, fordi det du beskriver er samtidig en utvikling i måten regjeringen arbeider på. Altså du nevnte regjeringsnotatene, disse notatene som da skal være på to sider, hvor man sier hva saken gjelder, hvilke alternativer man står overfor, hva taler for og mot, og en konklusjon. Ja.
Og det samme gjaldt jo i den perioden hvor jeg var der, og hvor altså mottoet var at hvis en sak ikke kan formuleres på to sider, så er det fordi den ikke er viktig nok. Men i tillegg til det, så en annen regel som gjaldt i regjeringskollegiet var at hvis et argument er fremført en gang, så er det forstått. Man har ikke tid til å gjenta og støtte og så videre og sånt. Altså at det er en åpen argumentasjon med vekt på argumentasjon. Og det som også var slående, en som vi skal komme litt tilbake til, Gro Harlem Brundtland, var også primært en møteleder, og hun tok bare ordet, bortsett fra å lede møtet, hvis hun selv hadde noe som hun mente vi andre hadde oversett. Og det var også for å komprimere denne saksbehandlingen. Men jeg synes det er interessant det du forteller, fordi denne norske statsskikken, som jeg synes er en fantastisk ordning, i tillegg kommer det jo at regjeringsnotatene sendes ut på forhånd til departementene til kommentar før det fremlegges, også for regjeringen, er noe som jeg har savnet i internasjonale organisasjoner hvor jeg har arbeidet, hvor det er uendelige møter, dårlig forberedt, og også ikke fungerer på den måten at man sender underordnete, som gjør at etter en viss tid så forfaller det organet som skal treffe beslutninger. Så det er en interessant... Jeg er helt enig med deg på alle punkter. Jeg bare legger til, jeg mener har lest, men det kunne undersøkes nærmere at det var vel Bratteli som innførte denne skikken, tror jeg, med notater og så videre. Nei, det kan jeg ikke. Jeg har en sånn oppgave til... Jeg har veldig respekt for Bratteli. Han er også eksempel på at det gjelder å gå av i tide. Men det er et hint til oss alle. Ja, men det er veldig viktig det. Men jeg benytter anledningen til å legge til et ord til om ledelse. For man må huske på at alle disse sakene er alt for komplisert til at noe enkelt menneske kan forstå det hele. Skal du få gode avgjørelser, så må du legge sammen flere hjerner og lytte til liksom, gi alle den stimulans som ligger i at de føler at man lytter til dem. Og gi alle følelsen av at de har medvirket til resultatet, da går det mye lettere, mye morsommere å være med. Men hvis du derimot sitter og har inntrykk av at det der ble bestemt uten at jeg fikk lov å mene noen ting, så blir folk litt mindre engasjert. Altså. Så satt altså da regjeringen og bestemte og traff fornuftige beslutninger, men så kom folket. Vi snakker om 1972 og EU-avstemningen. Og det må vel også ha vært en ganske skakende opplevelse på mange måter. For hele... Nei, jeg vil ikke si skakende. Nei, det vil jeg ikke si. Ikke skakende. Men altså, jeg vil anbefale studier av argumentasjonen mot EF. For å si at det er jo ikke noe av disse advarslene som har slått til. Og det var vel Borsettplanen, den het dette skrekknotatet som ble lagt frem dagen før folkeavstemningen, som viste at det var vel... Her må du sjekke og korrigere historien, men det var en eller annen sånn voldsom, rystende ting som ble lagt frem dagen før folkeavstemningen. Jeg tror det var at Bryssel skulle avgjøre lønningene. Ja, det var jo bare tull, men det gjorde et veldig inntrykk. Så det altså det, men les igjennom argumentasjonen, og du ser at den var jo på viddene. Men jeg slo igjennom. Man må vel ha lov å si at store deler av den politiske eliten, og også i det man på engelsk kaller de establishment, egentlig ikke fornemmet før for sent at det var strømninger som de ikke hadde forutsett, og at det var et utfall de heller ikke hadde forventet. Vel, altså, det var jo i hvert fall store deler av de establishment, som du kaller det med nynorsk. Ingen som reagerer på at jeg kaller engelsk for nynorsk, men det er jo det. Jeg vil ikke påstå det der at man var så sikker på at man skulle vinne dette. Man fornemmet at det var en avstand mellom aktive politikere og mange andre aktive mennesker. Men det var jo også i Norge av historiske grunner en motvilje mot alle slags unioner. Og så tror jeg kanskje at de nok så brede kretser fremdeles ikke var full forståelse for hvor totalt avhengig man er av internasjonal handel og økonomi. Men det er vel en annen side som går på organiseringen av politikk, fordi det som jo kjennetegnet denne striden i 1972, det var jo at organisasjoner utenfor partiene og utenfor de etablerte organisasjonene plutselig fikk et gjennomslag og en stor mobiliseringsevne. Og det var vel noe også som kom noe bakpå igjen med nynorsk de establishment.
Jo, det kan man nok si, men altså på den andre siden, man må jo se lyspunktet i at det er et slikt engasjement, at det dukker opp så sterke organiserte kretser på tvers av partiene. Det er en betryggelse i det. Men det var vel sånn da, som det også i høyeste grad var i 94, at ja-siden kom for sent i sving. For så vidt jeg husker dette, så var jo ja-siden i betydelig fremgang frem mot avstemningsdagen. Men ikke nok. Man får inntrykk av at hvis avstemningen hadde vært en uke senere, så hadde resultatet blitt et annet. Og så var det jo også det, men jeg husker i 72, at den norske avstemningen kom jo foran, i hvert fall den danske. Og det var nok uheldig. Men det, når vi da snakker om svingninger i opinionen, og du sier at det er lyspunkter, så kom det jo da et mye større lyspunkt, eller kanskje det med en lysbølge, etterpå, og da snakker vi om høyrebølgen. Om? Høyrebølgen, som altså ja, da hadde ut. Ja, ja, det var jo... Og det var jo da noe som hvor både du og Erling Nordvik spilte en fremtid. Jo, men det var jo innenfor den partipolitiske. Det var innenfor det partipolitiske, ja. Men da likevel med et svært skift i opinion, og ikke minst også i grunnleggende holdninger i den politiske opinionen. Ja. Hva var det som skapte grunnlaget for den? Og da kan man se kanskje på to ting. Det ene var altså da... det gamle regimen, hvis man skal kalle det det, med Arbeiderpartiet og det den de hadde stått for, og det andre var, hva var det nye som gjorde at dette skapte klangbunn og appell? Vel, det lyktes å skape forståelse for at Norge trengte en vesentlig mer liberal politikk. Man måtte redusere statens detaljstyring, øke handlefrihet både i større og mindre forhold. Dette slo igjennom. Dette er en kort, generell beskrivelse av et program med mange detaljer. Man fester seg gjerne med ting som kanskje ikke er like viktige, men som eksempler. For eksempel dette med åpningstider. Jeg vil ikke påstå at det var av de største saker egentlig for samfunnsøkonomien, men det var et eksempel på at man må da ha handlefrihet. Og man får en bedre tilpassning til virkelighetens muligheter og krav hvis folk får velge selv, eller bedrifter får velge selv, men alt innenfor rammer. Monopoltenkningen er altså skadelig både fordi den bremser den individuelle tilpasningen og bremser effektiviteten i økonomien. Men samtidig var vel også dette del av en internasjonal strømning? Ja, ja, men det var det samme problemet som mange land, er riktig det. Nå var jo problemstillingene litt ulike i forskjellige land, skal jeg komme tilbake til det. Men jeg kan bare nevne som eksempel fra finansnæringen. At man hadde kommet over at de forskjellige bankene hadde kvoter for utlån. Ja vel, hvis du har en kvote for utlån, og staten dessuten har bestemt rentesatsene, så er det klart at bankene velger de låntagere som er sikrest, helt uten tanke på nesten, om det er de som bidrar mest til rasjonalisering og økonomisk utvikling. Altså et ubrukelig system på lengre sikt, det måtte jo bort. Ja, så sier man, å, dere skapte bankkrise i oppetid og så videre. Det er jeg ikke enig i. Men dette er eksempel på, bare ett blant mange eksempler, hvor man måtte myke opp disse tingene. Man hadde jo etableringskontroll. Altså hvis man skulle starte en ny bedrift av noen størrelse, så måtte man ha offentlig samtykke, ikke basert på reguleringsplaner og hensyn til boligområdet. Nei, fordi er det behov for denne bedriften? Bør den ligge på landet, kanskje? Eller kan den få lov å ligge i en forstad? Alt dette skulle staten styre med, det kunne jo ikke bli effektivt. Og det var i brudd med individers tilpasning også, og etter hvert skjønte folk mer og mer av dette. Arbeiderpartiet skjønte det veldig langsomt. Så det lyktes å skape et engasjement for en ny kurs i politikken. Nå rakker jo ikke vi å gjennomføre alt dette som måtte gjennomføres, men det er veldig interessant at Arbeiderpartiet protesterte glødende og gjennomførte vår politikk. Hvis vi så ser på den rollen du da hadde etter høyrebølgen, det var som statsminister. Og en av de tingene som du beskriver, det er...
noe som du vel hadde erfart, men allikevel formulerer eksplisitt i forbindelse med det å bli statsminister, nemlig det man kunne kalle brøkken mellom det handlingsrom man har, mulighetene man har, eller om man vil, makten man har som statsråd og ikke minst som statsminister, og på den andre side brøkken i forhold til belastningene som den stillingen innebærer. Kan du si også litt om dette å faktisk få makt? Jeg må si at den perioden jeg var statsråd, så var faktisk det en av de tingene som kom som en overraskelse på meg. Det er altså, hva er det man kan få utrettet? Altså i din bok vil det vel stort sett være skadevirkninger jeg har utrettet, men allikevel så, så kan man i hvert fall skape virkninger og produsere intenderte resultater. Og kan du si litt om, altså så å si, og igjen da som lederrolle, at det er faktisk et betydelig handlingsrom, og ikke minst da også med det du tidligere snakket om, med et embedsverk som er innstilt på å bistå deg i å gjøre det du vil, selv om det er feil. Ja, men det er jo veldig mange interessegrupper som har stor innflytelse i Norge. Og så har vi jo et ganske oppsplittet politisk system som efter hvert har gjort koalisjoner nødvendige. Dette, kan du bare skite inn et spørsmål der? Som etter hvert, ville du ønske at vi hadde en valgordning som begrenset de små partienes rolle? Ja, det har jeg vært sterkt inne på. Ikke så veldig forskjellig fra den nåværende, men dog. Men bare nevne også, altså dette ettpartistyret tok jo egentlig slutt i 1961. For da kom jo SV inn på vippen. I 1963 fikk du faktisk et regjeringsskifte. Fra 1965 har man jo hatt et veldig behov for mangepartistyret, eller flerpartistyret. Og det er jo, tror jeg, litt av en sånn politisk lov, at kompromisser har lett for å koste penger. Og det er jo en del av demokratiets problem, faktisk, tror jeg, i hele den demokratiske verden. At demokratienes evne til å begrense stigningen i offentlige utgifter er utilstrekkelig. Altså, vi skal komme litt tilbake til dette, men tilbake til dette her med de muligheter og det handlingsrom. Jo, men dette er ikke så enkelt for noen statsminister og finansminister å forandre på kort sikt. Og så kommer da altså dette med interesseorganisasjonenes makt. Den var jo betydelig også i vår tid. Kan jeg få lov å bruke et nyere eksempel som viser hvilke vanskeligheter politisk ledelse kommer opp i? Man har sikkert eksempler fra min egen tid, men altså, dette synes jeg er veldig godt. Den belyser hvorfor det kan være veldig vanskelig å få en rasjonell styring av økonomien. Utover i begynnelsen av 80-tallet så ble det klart, utredet og påvist at pensjonsutgiftene i Norge kom til å stige mer enn man kunne klare å behandle rasjonelt. Det var vel bortimot flertall i Stortinget allerede kort efter 1980-valget 85-86-87-80 at her måtte man få en reform. Pensjonsutgiftene kunne ikke få lov til å stige så mye som de gjorde. Hva gjør man når det er klart for alle, også de to største partiene, man er nødt til å treffe tiltak for å begrense stigningen i pensjonsutgiftene? Jo, da overtar overhuset LO Arbeidsgiverforeningen og vedtar at pensjonsutgiftene skal, man skal sette pensjonsalderen ned. Alle utredninger viser at den må opp. I Stortinget er det bortimot flertall, det vil sikkert bli flertall for å prøve å få lirket oppover. Da setter man det ned til 62 år. Og så kaller man det AFP. Så tror man at det er for sliterne. Men det selvfølgelig brer seg over et meget bred respekt. Altså det stikk motsatte av hva samfunnet trenger. Vedtatt av et overhus bestående av Arbeidsgiverforeningen og LO. Med det virkemiddel at de truer med stor streik, arbeidsuro, hvis dette her slår igjennom. Og hva er begrunnelsen? Jo, ved å gjøre dette så skal det første lønnsoppgjøret bli mer rasjonelt.
lønnsoppgjør. Nå er det tvilsomt om det påvirket det lønnsoppgjøret, det er en annen sak. Men denne utrolig kortsiktigheten som kommer ved at man godtar dette overhuset av mektige interessegrupper, det er altså et demokratisk problem. Så det er et eksempel på hvorfor det lett går gærent. Altså, men dette er ikke noe norsk fenomen alene. Det mangel på evnen til å begrense utgiftsstigningen er ifølge nest siste nummer av Economist et generelt problem for hele den demokratiske verden. Som har medvirket til for eksempel at den siste krisen ble så vanskelig. Ja, du foregriper egentlig et tema som vi kan ta nå, og det er da demokratiets styringsproblemer. Og ja. Hvilke problemer du ser, du har jo vært innenfor et av de mest liberale demokratier som man finner. Ja. Men allikevel så ser du betydelige styringsproblemer ved den styreformen. Hvor alvorlige syns du er, og er det noe, hvilke endringer er det man kunne se for seg som kunne da motvirke de problemene og andre problemer ja. Som man her kunne ja. Ta opp? Og det er jo en stor internasjonal debatt, for eksempel om et system, alle det de har i Kina, vil det være i Kina, som jo faktisk da fremholdes av noen som en modell, også nettopp fordi at det er en større, om man vil, langs noen akser, større styringsdyktighet enn det man har. Så og hva krever de endringene igjen av politisk lederskap? Jo, siden du nevner Kina, var jeg jo den største beundring for kinesernes arbeidsomhet og dyktighet. Men debatten lider jo ofte under at man ser ikke den historiske erfaringen at diktaturer forfaller alltid nok så fort. Så det er høyst risikabelt. Men om deres dyktighet er slik at de tar konsekvenser av dette og da gradvis demokratiserer, det vet jo ingen. Sannsynlig er det vel ikke. Ellers er det jo da veldig ulike politiske styringssystemer rundt omkring innenfor demokratiene. Jeg må si da vi fikk den nye valgordningen, så var det nok, ville nok vært rasjonelt om man hadde valgt den tyske sperregrensen på 5%. Den valgte jo de efter sine erfaringer med oppløsning. Vil du anbefale den i Norge? Ja, jeg tror faktisk det ville vært en fordel. Nå må man ikke tro at man kan legge historiske valgresultater til grunn for en analyse av hvorledes 5% ville ha virket, for det er klart det ville påvirket valgresultatene. Og hvis ett parti faller ut, så blir jo alle de andre partiene litt annerledes stilt. Men jeg synes nok man ser at små grupper får uforholdsmessig innflytelse gjennom det systemet vi har nå. Og det gjelder også den nåværende regjering? Ja, altså du ser den innflytelse Kristelig Folkeparti og Venstre har er jo veldig stor i forhold til deres små stemmetall. Så det er nok ting å gjøre her, men altså, jeg må jo hevde at det lyktes for oss ganske godt å håndheve grenser for utgiftsstigning i de to første årene, altså frem til Kristelig Folkeparti og Senterpartiet kom inn i den borgerlige regjeringen fra 1981 til 1986. Men utgiftspresset fra mindre partier er betydelig. Det var altså da på mange måter et retningsskifte som skjedde med din regjering fra 81 til 86, først som Høyre-regjering og siden som koalisjonsregjering, og hvis du skulle sammenfatte, hva var, slik du nå ser det, de viktigste tingene du oppnådde? Nei, jeg må nok si at dette er en generell liberalisering. Det er ikke bare det man fikk gjennomført, men det er en kursendring. Altså, også Arbeiderpartiet skjønte jo at de måtte godta den nye kursen nok så langt på vei. Og fortsatte jo faktisk en liberaliseringspolitikk på ganske viktige områder. Hvis jeg skulle nevne utenom det andre, for eksempel boligmarkedet, der er jo agitasjonen om virkningen av den frigjøring av boligmarkedet som vi stod for, har jo vært ganske misvisende. Det er jo ikke noen tvil om at dette virket alldeles utmerket i lange tider, men det er jo ikke uavhengig av at man samtidig styrer pengemarkedet, rentepolitikken, skattepolitikken. For alt dette påvirker jo prisutviklingen for boliger. Så, og det er jo ganske interessant at alle disse som liksom snakket med forargelse over denne frigivelsen av boligmarkedet, ingen av dem som har drømt om å gjeninnføre disse restriksjonene som hadde veldig ødeleggende virkninger.
Og det, det har ikke bare virkninger på boligprisene, men en liberal boligpolitikk har jo også virkninger på utformningen av boligområder, kvaliteten på boligområder. Når vi nå har så store problemer, så henger dels det sammen med ting som er gjennomført efter at vi liberaliserte boligmarkedet. Og så er det sammenheng med en del andre, for det er den nye religion, for eksempel. Vi har altså fått Gud Fader, Gud Sønnen, den Hellige Ånd og markagrensen. Og den type vanetenkning fører jo til at man utnytter ikke de fremragende muligheter som vi i Norge, Europas romsligste land, har for å skape virkelig gode boliger for alle, og skikkelig oppvekstvilkår for barn, hvor det er sol og grønt mellom husene. Det har ikke noe med frigjøring av boligmarkedet er ett av mange midler til å få dette til. Men det er selvfølgelig ikke det eneste som virker på markedet. Jeg har tenkt at vi skal snakke litt om en del politiske områder, men før det om et par politikere som jo var dem som kanskje var dine viktigste politiske motstandere i den perioden hvor du var mest aktiv, og i alle fall i den perioden hvor du hadde dine mest fremtredende verv. Og den ene var Carl I. Hagen, som vi har berørt så vidt tidligere, og den andre var Gro Harlem Brundtland. Fordi det er jo klart altså at den ledelse man kan utøve avhenger ikke bare av det man selv vil, men også hva andre som man konkurrerer med legger opp til. Så vi kan kanskje begynne med Carl I. Hagen. Og nå har man jo sett at det er en ny regjering som er dannet, og den består da av to partier, Høyre og Fremskrittspartiet. Det er vel kanskje en allianse som man ikke ville hatt mulighet for, eller du hadde villet i din tid, og spesielt ikke hvis Carl I. Hagen hadde vært leder for Fremskrittspartiet. Eller vil du si, er det slik altså at personene her skaper en endring, altså skifte av personer, eller politikken? Jeg må jo si at disse som representerer Fremskrittspartiet i regjeringen nå, er jo helt annerledes enn Carl Ivar Hagens agitasjon i den tid du snakker om. For å si det ganske litt forkortet da, deres politikk var jo en ganske hemningsløs økning av utgifter og senkning av inntekter som ville, for det offentlige, som ville føre til et dramatisk inflasjonspress og store skader, samfunnsøkonomisk først og så i andre deler av samfunnsutviklingen. Men det ser ut til at det partiet vi ser nå er jo helt annerledes. Har du da tro på at troll kan temmes ved at de blir statsråder? Ja, nå er det det at det er jo ikke de samme trollene. Nei, det er sant. Altså, betegnelsen troll passer jo ikke lenger. Men den var ganske god i gamle dager. Så det betyr at også du kunne gått inn i en koalisjon? Nei, det har jeg ikke tenkt å gå nærmere inn på, for altså, det blir nok slik at etter hvert så blir det vanskeligere å tilpasse seg nye forhold med den elasticitet som yngre mennesker kan fremvise. Men du at den elasticiteten er for stor? Eller? Nei, det har jeg slett ikke sagt, for jeg synes det er ganske beundringsverdig hvordan dette er gått hittil. Jeg synes Erna har vært fremragende i sin moderate, tålmodige holdning. Og det å gjenopprette en situasjon med to vesentlige regjeringsalternativer i norsk politikk er jo veldig viktig. Det var ikke heldig at man liksom ikke hadde disse to store alternativene klare, slik at man ble mer avhengig av merkelig mindretalskoalisjoner. Mindretalskoalisjon tror jeg ikke er noen god styringsform på sikt. Den mindretalskoalisjonen vil nok så raskt komme opp i en situasjon hvor et flertallsopposisjon foretar dramatiske økninger i utgiftene og overlater til regjeringen å bære konsekvensene. Er det slik at en koalisjon av den art som vi nå ser ville vært mulig i din og Carl I. Hagens tid? Ja, så Carl I. Hagen ville nok ikke gått inn på en politikk som er kjent av 2+2=4. Det tror jeg ikke, for det man vinner ikke stemme. Nei, altså, skal jeg prøve å sammenfatte deres politiske program på den tiden, så er det at man anerkjenner nok at 2+2 sånn i gjennomsnitt er 4. Men dette gjennomsnitt oppnår man ved at det på utgiftssiden er 2+2=3. Og på inntektssiden er 2+2=5.
Og da det jo gjennomsnittlig sånn lik 4, ikke sant? Sånn tilpasset. Hvordan vil du karakterisere ham som politisk? Jeg vil ikke karakterisere ham i det hele tatt. Vi har ikke tenkt å gå inn på disse personvurderingene, som det morsomt å høre på, men kjedelig å gi. La oss ta en annen. Jeg tenkte også si litt om det som jo var en av de faste innslagene i norsk politisk debatt. Det det som går under navnet av Jo Kåre. Og altså de debattene dere hadde, men dere var jo også i en lang periode de viktigste motstandere i norsk politikk. Og likevel så det kanskje også noen fellestrekk dere også hadde. Om dette vil jeg si at jeg tror Gro Harlem Brundtland gjorde en særdeles viktig jobb ved å gjenopprette orden i Arbeiderpartiet. Hvis du ser hva den fremragende etter mitt skjønn høyst sympatisk og dyktig politiker Oddvar Nordli led under. Han sa jo til at de siste månedene i regjeringen var jo et helvete, tror jeg han sa. Fordi partiet hadde altså utviklet opposisjonskretser innen partiet, så det var veldig vanskelig å ha med å gjøre. Og så gjorde det fryktelig vanskelig for Oddvar Nordli å styre så godt som han gjerne ville. Og det her tror jeg Gro gjorde meget for å gjenopprette disiplin og orden. Det tror jeg var svært viktig. Ellers er det interessant å se at viktige reformer som ville vakt den dypeste forargelse og evigvarende kraftig argumentasjon, hvis vi hadde kommet med det, den gjennomførte de selv. Det var det etter de selv hadde funnet på. Nå har ikke jeg nødvendig timeplanen her, men bare årstallet kan være litt uklare, men se på en sak som Statoil, som altså skulle være instrument for norsk oljepolitikk. Man førte altså en meget vesentlig del av disse ressurser på havbunnen som tilhørte hele samfunnet, ble jo ført gjennom Statoil inn i statskassen. Statoil fikk kolossale gaver gjennom hele styringssystemet. Det minner om en sånn ting som at de fikk å velge selv stort sett hvilke felter de selv ville ha, og hvilke andre de kunne få. Og der hvor andre fant olje, der hadde Statoil rett til å overta en del, en økt andel. Altså de betalte en mindre del av leteutgiftene enn de kunne få av feltet når de var funnet. Utrolig verdifulle privilegier. Da vil de få bringe Statoil inn i en mer normal konkurransesituasjon med å forlange at statens andel av dette skulle gå direkte i statskassen før Statoil hadde disponert. SDØE, det står til Petolo, var jo dyp forargelse jeg vet. De plutselig skjønte at det var riktig. Men at det skulle være et 100% statsstyrt instrument var jo totalt overbevist om. Og så har de innført private aksjonærer. Og så kaller de det sosialdemokrati. Ja, det er bare et eksempel på at de har jo vist en viss evne til å tilpasse seg til virkeligheten. Absolutt. Dette er bare et eksempel. Men de er altså veldig imot det så lenge vi forteller at dette må gjøres. Og så hvis de får sjansen å gjøre det selv, så er det ordentlig. Jeg har lyst til å bare sånn at på Oddvar Nordli fortelle en anekdote fra den perioden hvor han gikk av og Gro tok over. Det var i januar 1981. Da hadde vi et møte som nå, den nåværende regjeringen har, hvor man skulle fastlegge budsjettet. Og jeg var statssekretær for Kleppe og ble satt til å fortelle om hvordan var det strømningene i velgermassen var. Og jeg gjorde dette på dramatisk vis. Jeg la frem tall og det hele og sluttet med å si at hvis utviklingen går slik den nå tyder på, så vil Høyre overta Arbeiderpartiets grupperom i Stortinget. Og det ble da helt stille rundt bordet. Og til slutt så tok da Oddvar Nordli selv ordet for å bryte tausheten og sa: «Jeg har på følelsen at jeg har vært til stede i min egen begravelse.» Men over da til et par andre tema som har opptatt deg, og som stadig har opptatt deg. Du har jo ikke sluttet med politikk etter at du sluttet som statsminister. Og et av de temaene hvor du virkelig har tatt markerte standpunkter er i spørsmål som angår Midtøsten. Ja.
Hva var grunnen? I din biografi så beskriver du jo her også dine opprinnelige holdninger, som var vel, så vidt jeg skjønner, temmelig pro-israelske. Og så har du altså da skiftet syn og vært en artikulert advokat for et annet syn. Hva var det som førte til skiftet, og hvordan er synet her? Jeg tror, håper og tror at det var ikke noe enkelt begivenhet, men det var for det første utviklingen der nede, men også jeg må si, litt grunnligere studier i historie. Jeg fikk anledning til å reise en god del rundt, blant annet, og snakke med særdeles interessante folk i ulike religioner og folkeslag. Innblikk i hvorledes ser verden ut fra deres kant. Og det vestlige historiebildet er jo rett og slett stort sett uriktig når det gjelder forholdet til andre folkeslag. Altså, vestens forargelse over terror er jo i og for seg korrekt, men altså forunderlig i forhold til den grusomme terror som vestlige makter har stått for overfor andre folkeslag. Vestens holdning til demokrati og likestilling er jo også en klar kontrast til hva de selv gjorde. Ja, det var kolonimakter og hadde undertrykkelsesmuligheter. Ser vi på historien i området Palestina, så må man jo si at vestens holdninger til de arabiske folkeslag er jo så dobbeltmoralsk at det er direkte pinlig. Jeg bare minner om at under krigen, første verdenskrig, så trengte jo Vesten arabernes støtte i krigen mot Tyrkia. Og lovet jo noe. Folkenes selvbestemmelsesrett var jo deres norm. De skulle få selvstendighet og så videre. Så snart krigen var slutt, så delte de området mellom seg og skapte sånne satellittstater av det hele. I Palestina så, det var, da det var 90% arabere der, så sitter jo de og vedtar at det skal deles, at det skal være et hjem. For det som da, fra arabernes synspunkt, måtte fremstilles som en innvandrergruppe, nemlig jøder. Og etter 2. verdenskrig, hvor altså Europas forbrytelser over jødefolket trosser enhver beskrivelse, så løste Europa dette problemet for seg selv ved å si, ja, men de kan flytte til Palestina. Ja, men der bor det jo andre. Ja, men da får de finne seg i dette. Og så er vi også forarget over den arabiske terror. Ja, men britene terroriserte jo araberne i Palestina i mange år før dette. Og før etableringen av staten Israel, så var det par dusin massakre, jødiske massakre på palestinere for å drive dem ut av dette området. Og FNs krav om at de skulle få flytte tilbake ble neglisjert. Alt dette blir indirekte godtatt av vestlige makter. Riktig nok så protesterer man og så videre. Det er jo ikke noe med det, og den amerikanske støtten fortsetter. En viktig grunn til dette er Bibelen. Her bygger man altså en politikk på en forestilling om at Gud har bestemt at dette er jødefolkets land. Det er vel noen som deler den oppfatningen i Norge også? Ja, ja. Det er det, men her ligger det nok mer ubevisst under. I Amerika er det noe klarere. Og dette er jo også anti-muslimsk, kan man si. Det er ikke mange i Norge som vet at de grusomme som finnes i Koranen har Muhammed hentet fra Bibelen. Og disse i Norge som sier vi må jo bygge på hele Bibelen, de bygger jo slett ikke på hele Bibelen. For eksempel dødsstraff og homofili, hvem er det som går inn for det nå? Det står i Bibelen. Dødsstraff for en masse andre tilsvarende setter han forbrytelser i masse anførselstegn. Eller etnisk rensning. Har du erobret en by som du trenger selv, så kan du drepe alle som bor der. Men hvis du ikke trenger den selv, så kan du bare drepe mannfolkene og ta med deg kvinnen og barna. Det er oppskrift i Bibelen. Det bare viser at det er jo et historieverk som ikke kan oppfattes som Guds beskjed til vår tid.
Allikevel så spiller dette en veldig rolle for å mene at dette er jødenes land. Dette er du pessimist nå på utviklingen, og mer pessimist enn du var, fordi du advarte jo tidligere mot å godta? Ja, så skulle jeg nå spå om det mest sannsynlige om 50 år, så har de ikke unngått at det er blitt arabisk flertall, og de har ikke klart å hindre at de får den demokratiske makt. Men det er en lang og vanskelig prosess, og det kan også gå på andre måter. Jeg er jo overbevist om at det beste for interessene til dem som bor der nå, og som jo er helt uskyldige i alle disse forbrytelsene, ville være om de aksepterte delingsplanen som ble lagt frem på Clintons tid, og før det også. Grensene fra 47 og likeverdige justeringer begge veier. Hvis de fortsetter sånn som nå, så vil det nok etter hvert ikke bli til å unngå at det blir én stat i hele området, og den får etter hvert arabisk flertall. Jeg vil ta to temaer helt til slutt. Det ene er aktuelt, og det er Ukraina. Og som jo faller inn i tema som du har vært opptatt av, utenrikspolitisk, forsvarspolitisk, alliansemessig og så videre. Hvordan bedømmer du den? Jeg antar at, si det sånn, Vesten burde ha forstått at tydelige ambisjoner i retning av å inkludere Ukraina i den vestlige verden ville vekke sterke russiske motreaksjoner. Det er en annen debatt om disse motreaksjonene er berettiget og moralsk eller ikke. Men fra russisk synspunkt så er jo dette en del av deres posisjon i verden og sikkerhetspolitikken. Og man kan ikke si at den vestlige verden selv har satt sikkerhetspolitiske hensyn til side når det gjelder politikk overfor andre deler av verden. Så jeg synes nok at man burde ha vært mer varsom i forhold til Ukraina, gjerne bidratt til deres økonomiske vekst og fremgang, men ikke sendt ut disse signalene som russerne kunne oppfatte som melding om at med tiden blir Ukraina medlem av EU og NATO. Det ville føre til den konflikten man får nå. Litt mer tid på dette, litt langsommere utvikling, ville vært en stor fordel. Jeg må jo si, unnskyld at jeg nevner det her, men altså, når da utenriksminister Kerry holder en glødende tale mot at man våger å intervenere i andre land med militære styrker, så virker det som hukommelsen er kort, altså. Det er et siste spørsmål, men er det noen sånn kjappe spørsmål fra de som sitter i salen her? Ja, jeg er veldig glad i spørsmål, ja. Altså, særlig fra salen. Ja, mange i oppgang, men jeg skal knytte tilbake til familie, men da i den motsatte ende. Og det er altså at du beskriver jo på en måte norsk politisk historie som om, med et sånt Sverre Steven-uttrykk, langsomt blir landet vårt eget. Og kanskje langsomt kommer landet til fornuft i den forstand at det er mange som etter hvert er blitt overbevist om de standpunkter som du har hatt lenge. Men samtidig er det jo noen som har hevdet at du ikke bare er preget av din opphavsfamilie, men også av dine barn og dine døtre. Ja, selvfølgelig. Og det de har stått for, slik at du har flyttet deg ganske mye selv, og kanskje ikke minst i familiepolitikk. Ja, det er helt riktig det der. Men det er interessant, altså, siden du nevner døtre i hele tatt, utviklingen i forholdet mellom kvinner og menn. Men det var jo en masse rare fordommer. Gud bevare meg vel. Men hvis det øyeblikk skulle være sånn litt marxistøkonom. Ja, ikke mange øyeblikk du har. Ja, jeg må jo si at når vi tenker for eksempel på rollen på 1800-tallet, så var jo også teknologien helt annerledes. Og det er et veldig godt spørsmål, hvorledes ville dette samfunnet ha fungert hvis man ikke hadde hatt den arbeidsdelingen mellom kvinner og menn som da var gjennomgående. Med en veldig sterk posisjon for fruen på gården, det skal jeg si, der hvor det var en litt større gårdsbruk og sånn. Men alt dette er jo fullstendig forandret, så det er blitt gamle, altså forutsetningene er totalt forandret. Men så henger da fordommen i det, klart. Det tar tid, men det er veldig godt å ha barn av begge kjønn, skal jeg si det, bare stå på. Hva er det et spørsmål der borte som vi skal ha? Jeg er alltid fornøyelig å høre på hvor jeg vil at man også blir herres.
tilbake til 72 og 94 og ja. Med EU-spørsmål og sånt. Det var jo sterke fronter en gang. Ja. Til dels, nå har det jo dabbet av litt. Men det må vel være tillatt å si at det har kanskje ikke gått så gærent med Norge allikevel, til tross for at vi ikke er medlem direkte i EU. Ja, vi takker for spørsmålet. Det. For øvrig, hvis du skal ha det, det er sånn debatteknikk, det kan være godt å skaffe seg litt tid ved å takke for spørsmålet. Men i dette tilfellet er jeg veldig glad for at det kommer opp, fordi det, du kan si, det er et viktig argument for medlemskap i EF senere i EU, var jo Norges avhengighet av å komme inn i dette felles marked. Det fikk man jo til gjennom EØS-avtalen. EØS-avtalen skaffet da unntak for landbruk og noen særbestemmelser for fiskeri. Det er et godt spørsmål om disse unntak for landbruk og fiskeri egentlig var så gunstig for Norges utvikling på lengre sikt. Det er noen økonomisk betraktning, det har ikke jeg svaret. Men motstykket, nemlig at vi frasa oss innflytelse, er jo forunderlig i et land som har lagt så stor vekt på vår egen erobring av selvstendighet og innflytelse i 1814 og 1915. Så det vi har fått til er altså at etter hvert glir vi inn i alle medlemskapets økonomiske fordeler og økonomiske byrder, ja. Men vi har jo ikke skaffet oss den medinnflytelse som vi kunne ha meget bruk for. Så jeg tror ikke det er noe dårlig uttrykk dette her, at motstanderne i EU, de vant kampen mot medlemskap og tappte hver dag siden. Du kan si at det er veldig rart, tenk på det. Her sitter altså vi superselvstendige folk og godtar at vi er i praksis med en organisasjon hvor vi ikke har medbestemmelsesrett. Vel, formelt har vi noen sånn drøftelse som alle vet jo at det er ikke oss. Så sier de at vi kunne ikke ha noen innflytelse allikevel. Det stemmer ikke. For nordmenn er gode nok til å få innflytelse der vi er medlemmer. Men når de ikke er med i besluttende organer, så er det et minus. Jeg synes ikke det er noe særlig god tilfredsstillende situasjon, men så lenge folk ikke bryr seg om det, så går det jo greit. Altså. Det siste jeg skal si er om et tema som du berører flere ganger i dine biografiske bøker og selvbiografiske, og du nevner arroganse i forbindelse med Brynjulf Bull, og når det gjelder P. Lønning, så karakteriserer du ham ved å si hans umiskjennelige tendenser til kirkefyrstelig arroganse. Står det det noe stund? Det står det. Og det som jeg fant den mest interessante karakteristikk av deg, det var en som Jon Lyng ga, som du faktisk siterer, hvor han sier altså om deg, og sier at hans uvanlige evne til å opphisse sine motparter innen alle andre partier. Det er jo noe som du har gjort gjennom hele ditt liv. Du har faktisk holdt liv i det politiske liv, nettopp ved denne evnen til å hisse opp folk i kanskje ikke bare alle andre partier, men til og med i ditt eget. Vi har tenkt å gi deg en lite minne, det vil ikke vare så lenge. Jo, men jeg må bare si det at er ikke du et eksempel på at det ikke stemmer? Jeg kan ikke si at du er noe opphisset. Nei, jeg er en lugn trend. Hva? Det er gått veldig bra, det. Men altså, den merknaden er nå. Vi valgte den taktikk i årene frem mot 81, du kan si, mellom valgene i mellom valgene i kan vi si, når det var det 81, så var det 5 år før det, det ble 76, og 4 år før det, det var 77 og 73. Samarbeid med de andre såkalte borgerlige partier, men det skulle ikke gå på bekostning av klarheten i vårt eget budskap. Og det viste seg at denne klarheten i vårt eget budskap hindret ikke samarbeide med disse partiene etterpå. Så det var altså, erfaringen viste, det var ikke så galt det der. Det som hindret at vi fikk regjeringssamarbeid med de andre partiene i 81, det var jo abortsaken. Så vi ikke hadde noen ting med alt dette andre å gjøre. Så det virket ikke så galt.
Den fortsatt vanskelig. Jeg skulle da helt til slutt si at jeg har tatt med noe fra et land som jeg har lang tid til å tenke inn, som Frankrike, fra en Frankrike som kalles Burgund. Det samtidig noe som jeg tror du vil sette pris på. Jeg håper at du ikke synes at den såpass kostbar at du ikke vil finne grunn til å nyte den. Eller, vel, sagt, altså, jeg må innrømme at min opprinnelse i Sunnmøre har en tendens til å virke til at den dyre vinen blir liggende øverst og udrukket. Ellers burde jeg sagt den tidligere jeg var startet, at det bare høyre folk som får vin, men det da en tradisjon vi opprettholder. Ja, tusen takk. Tusen takk. Takk.